poenget. Kom igjen nå, publikum! Det hjelper alle lagene her. Beachhandball! Den blå striker. Stiger opp fra tribunen og få stemningen opp. Kom igjen! 2 minutter igjen. 12-12. Publikum, kom igjen! Straffe. Svensk spiller nummer 15. Suspension. Det er hans første utvisning. Det er det ikke. Han har fått en før, for han får rødt kort. It's ready for a shootout on court 3. Og da var Christian Rysman, Norge ledelse, 13-12. One point to Sweden, player number 17, Fredrik Johansson, equalizer, 13-13. 1 minute and 10 seconds to go. And Mr. Luckman! 2 points to Norway, 10-13, 15-13. 1 minutt igjen. Oh! 1 poeng ved spiller nummer 9. Adam Bjørnberg. Norge har ballen, 50 sekunder igjen. Norge leder med 1 poeng i andre periode. Nå er det action på alle baner. Kom igjen, publikum! 1 minutt igjen. Og der var bursdagsbarnet André Lindboe! Og der var målvakta VM! 30 sekunder! Kom igjen! Det skjer på Norwegian Og de reiser opp! De reiser opp! Kom igjen! Norge leder 17 sekunder igjen! Og Luckman! Norsk ball! Norsk ball! 10 sekunder igjen! 5 sekunder igjen! Klyver! Og Norge vinner kampen 2-0! Og vi gratulerer det norske laget med den andre seieren! Og da dette musikken litt, for vi skal synge bursdagssang. André Lindboe er 21 år i dag. Da kjører vi den sangen som bursdagssang. André Lindboe, du er 21 år i dag. Gratulerer med dagen. Publikum, gratulerer André Lindboe med seieren. Og André Lindboe med bursdagen. Han er 21 år. Da er dette bursdagssangen til André Lindboe, og det er seierssangen til de norske guttene. Det passer mye bedre med Simply the Best til André. Han er jo Simply our best player. Og på shootout på ball 3, Denmark 6, Russia 6. 2 more attempts. Da får vi høre med Einar Veierud hva dette her betyr for de norske guttene. Det betyr trygghet for det videre spillet. Det var godt at vi klarte å snu den annen gangen, for det så litt lurvet ut. Jeg synes dere viste stor mental styrke i andre omgang i dag. Ja, helt klart, og det er spillere som står frem og tar ansvar når det må til. Dette ser bra ut for videre spill. Vi ønsker de norske guttene lykke til videre. Og på bane 3 er det spenning.
Russland leder nå 8-6 over Danmark i shootout. Bra redning av russiske keeperen nettopp. Let's focus on core 3 in the shootout. One more attempt for each team. And